Fem på gata om psykisk helse i jula. Hvordan tar du vare på din psykiske helse i jula? Jeg prøver å stresse minst mulig. Jeg lager meg gode venner. Jeg et godt. Hører jeg fra Toten, hører jeg et godt. Og så har vi noe godt i glaset. Egentlig så bruker jeg bare alltid hjemme sammen med familie. Nå skal jeg reise til nyåret selv, så nå blir det egentlig kun for å tilbringe tid med familie og venner. I wake up in the morning and I do a little bit of yoga and a little bit of meditation, 5 minutes, and then I start my day. And not just in the winter, but also in the whole day, year. Because I think it's nice to just program yourself to have a nice day. And that's how I do it. Jeg med familie og venner, tenker jeg. Ja. Omgi meg med familie og venner. Og slapper av. Ta pause fra jobb. Ja. Og du da? Det samme. Har du det vanskelig eller trenger noen å prate med? Ring gratis til Mental Helse sin hjelpetelefon 116 123 eller chat med oss på sidemedord.no. Ingen temaer er for store eller små. Vi lytter og legger ikke på.